Ja, da vil jeg bare dele litt sånn oppdatering på PTV, hvor vi står, hvor vi går. Vi talte ut PTV, en 24-7 apostolisk profetisk TV-kanal, i 3. september i fjor. Og nå har vi kommet inn i et nytt år. Vi har veldig takknemlig for hver enkelt en av dere som har blitt partner med oss. Vi har cirka fått en 75 nye partnere som er med oss i denne visjonen. Og det synes vi er fantastisk. Vi har kommet et stykke på vei. Vi har nå sånn noenlunde ferdig med webstudioet vårt, så vi har begynt å produsere for å sende da det på via internett. Det er vi veldig glade for også. Glade for Jan Einar, som er den som står for den tekniske plattformen. Og så er vi veldig glade for dere som er med og ber og står med som partnere. Det som jeg fikk når jeg var i Tromsø på et seminar der i slutten av november i fjor, etter at vi da hadde tenkt TV 24 timer, 7 dager i uken, drømt og også arbeidet for hele den visjonen og lagt hele den fundamentet, både budsjettsmessig, den tekniske plattformen og også i forhold til avtaler som skulle gjøres med utstyrsleverandør og distribusjon via Telenor og Kanal Digital, så var det jo da å finne den tekniske personale, de som skulle være foran skjermen og bringe det budskapet ut som vi føler vi har for nasjonen. Så vi var midt i dette. Det er klart, i det man pionerer noen ting, så vil det alltid være at man møter på skjæret sjøen, noe er krokete og andre ting er ulent, men Herren er den som retter det krokete og jevner det ulente terreng. Men i alle fall, så tilbake til det seminaret som jeg hadde i Tromsø, jeg tror det var 25. november, så hadde jeg forløst da på lørdagen drømmer for hver enkelt en av deltakerne. Og jeg tenkte ikke noe på at jeg skulle oppleve en natt med multidrømmer. Jeg hadde en natt hvor jeg hadde mange drømmer oppover hverandre, og jeg hadde definitivt ikke mye hvile den natten. Men det var noen av disse drømmene som virkelig kom til meg på morgenen, som jeg visste at dette var et viktig budskap. Og en av disse drømmene har jeg lyst til å dele med dere, for det har egentlig noe med TV-kanalen PTV å gjøre. Jeg drømmer i denne drømmen at jeg kjører bil sammen med en god venn av meg, Jan Hanvald, som er pioner og driver TV Visjon Norge. Og vi kjører i et sånn typisk sydlandsk fjellandskap uten noe særlig vegetasjon. Det var mer sånn rød-gul sand, og det var spisse fjell og veldig bratte kurver og svingete nedover fjellsiden. Og jeg kjører der ganske rolig, avslappet, og har en fin samtale med Jan. Og etter hvert som vi har fellesskap, så begynner Jan å lene seg mer og mer imot min side, så jeg ser mindre og mindre av veien og kurvene etc. Men vi hadde det så hyggelig, så jeg tenkte egentlig ikke på å si noe til han. Men etter hvert så ser jeg jo ingenting av veien, ingenting av kurvene, og jeg bare sier til Jan, Jan, nå må du sette deg opp, for jeg ser ingenting av veien. Og i det jeg sier det, og han retter seg opp, så er det for sent, jeg kjører rett ut. Men du vet, i drømmer så er alt mulig, og i denne drømmen så lander vi på en klippe som er helt rett i toppen, så den var akkurat stor nok til å få plass til bilen. Og men det var det at det gikk 300-400 meter ned på hver side, så vi kunne ikke åpne dørene, og der satt vi og så på hverandre. Vi var uskadde, bilen var uskadd, men i alle fall, i denne drømmen da, så ser jeg plutselig at det kommer en jernbanevogn. Det var ikke noe jernbaneskinne der i utgangspunktet, men akkurat nå i drømmen så var det, og så ser jeg denne jernbanekranvognen som da løfter bilen opp på veien igjen.
Jeg fikk denne drømmen, jeg grunnet på den. Jeg var ikke helt glad for på en måte det budskapet, så jeg delte denne drømmen offentlig der i Tromsø uten å nevne hvem som satt på med meg. Og så sier jeg at hvis dere har tydningen av denne drømmen, kan dere gjerne komme tilbake til meg. For det var i sammenheng med at jeg underviste om drømmer og visjoner, og hvorledes tyde drømmer og visjoner. Så var det ingen som kom til meg der og da, men i etterkant så kom tre stykker av profetelevene her på profetskolen, og de hadde fått hver sin person. Men en av disse tre hadde fått faktisk at det var Jan Hanvold, og kom med en tydning som var absolutt oppmuntrende, men som sagt, jeg så tydningen på litt annen måte. Og det jeg opplever med denne tydningen er at Herren sier, husk på hva jeg har kalt deg til å gjøre. Jeg har kalt deg for å utruste ved din nådegaver og ved den profetiske tjenesten, og være med å forløse profeter i Norge. Så glem ikke hva som er din visjon. Og i det at Jan dukker opp i denne drømmen, så representerer han jo satellitt-TV. Han representerer media, og for så vidt media er én ting, men det å på en måte ha da full styrke, skal man etablere en 24-7-kanal, så kreves det 100%, 110%, kanskje mer, å ha det fokuset for både å kunne ha den økonomiske ryggraden og det å kunne levere bra nok programmer som skal engasjere alle de der ute. Så vi føler det at for meg i hvert fall så var det en justering som Herren talte til meg gjennom den drømmen, at husk å fortsette det som er hovedvisjonen din. Utruste mennesker, fortsette profetskoler, åndelig utrustningssentre, etter hvert kanskje også et profetinstitutt eller en åndelig nådegaveinstitutt. Men media, det er viktig. Men det skal være, som sagt, da heller et virkemiddel, og ikke hovedvisjonen. Så jeg har grunnet på det, og etter hvert som tiden har gått, og vi ser at vi har fått da noen partnere, men det er klart, skal du drive en 24-7-kanal, så trenger du ikke bare 75 partnere, men vi snakker om kanskje 2-3 tusen partnere. Og jeg ønsker ikke først og fremst å bruke min tid på å på en måte oppmuntre mennesker til å være med og gi inn til kanalen. Først og fremst ønsker jeg å bringe ut det profetiske ordet, være med og utruste mennesker, og se at vi reiser opp endetidens vekkelsesfolk som fungerer i nådegavene og manifesterer Guds rike, for Guds rike har kommet nær. Det er min visjon, det ønsker jeg å se. Og da ønsker vi å bruke media, web-tv, og det som jeg ser for meg nå, etter at vi da nå i løpet av disse 4 månedene har fått med oss noen partnere. Vi har kjøpt inn et kringkastingskamera. Vi kommer til å da i neste periode her bruke den økonomien som kommer inn til å bygge opp et studio for å produsere kringkastingskvalitet. Men i stedet for å da vente i år for å komme ut i en 24-7-kanal, så vil jeg jo heller ha et samarbeid med Jan Hanvold og TV Visjon Norge, som tross alt var det som var min inngang til en oppvåkning av min tjeneste. Jeg selvfølgelig har blitt så velsignet gjennom Jan og Inger, opplevde at det var en døråpner for meg, og derfor så har jeg vært trofast på den måten at jeg har sendt mine programmer der. Det er jo flere år siden vi gjorde det, men jeg har tro på at det skal åpnes en dør på den ene eller den andre måten. Så det er på en måte det vi da nå etablerer vi først, web-tv, og kommer med programmer fremover, ukentlig, kanskje i hvert fall en gang i uken. Det er første målet vårt. Og så etter hvert vil vi ha det studiet klart, som gjør at vi kan kanskje da få sendt programmene våre på Visjon Norge. Nå er det sånn at skal vi sende de der, så må vi også betale for sendetid. Vi har ikke blitt helt enige om dette ennå. Det krever selvfølgelig noe mer, men det får vi komme tilbake til. Men i alle fall, vi er i gang, og vi er veldig takknemlige for hver enkelt en av dere som er med i bønn, er med som partnere, og som synes dette
blir spennende, for vi trenger det apostoliske, profetiske nasjonen vår. Vi ønsker også å realisere den visjonen som vi hadde med Apostolisk TV, nemlig det å få mønstret et bønnefolk, være med å undervise rundt bønn, altså med alle typer bønner. Det står jo at en rettferdig manns bønn har stor kraft og virkning, men i grunnteksten der, når vi studerer, så ser vi at det står at den glødende, den energiske og den pågående bønn har stor kraft og virkning. Og et annet sted så står det det her med alle typer bønner. Det finnes altså mange forskjellige måter å be på for at vi skal kunne få gjennombrudd. Og det tror jeg er en av de tingene vi også skal få se i 2013, at vi kan være med og motivere, oppmuntre, inspirere og legge en grunn for at du og jeg skal kunne ha det mer spennende i våre bønner, vårt bønneliv, og ha mer resultater. Samtidig som at det ordet dere har fått for 2013 gjennom meg, det har jo vært dette med å dra nær til Guds hjerte inn i det aller helligste. At det er en åpen vei for hver enkelt en av oss, og vi trenger ikke å romstere rundt i forgården og skal prøve å pusse på fasaden, skjerpe oss, eller prøve å få det til. Men på grunn av Jesus Kristus, så er han det perfekte offer, og du kan gå like inn. Derfor, ha stor frimodighet, tre framfor nådens trone, og når vi er innenfor hans trone i det aller helligste, som vi har vært under bønn og faste her, første helgen i januar, som vi også har vært under de forskjellige møtene vi har hatt nå i det siste, så ser vi det at vi begynner mer å tenke som Gud tenker. Vi begynner å drømme mer som Gud drømmer, og vi begynner å mer tale som Gud taler, og da vil vi få mer resultater. Så vi tror på det, som Jesus sa, Guds rike bor i dere, og så sier han også i Lukas 17 det at jeg overgir til dere Guds rike. Det vil si at det er du og jeg som skal være svaret for vekkelse, svaret for reformasjon, en oppvåkning i nasjonen vår.